Stein, har du lyst til å si noen få ord før vi setter i gang? Ja, jeg syns det er veldig hyggelig å bli gitt sjansen til å komme live sånn som vi gjør nå. Det har jeg faktisk ikke gjort før. Jeg syns det er helt fantastisk at vi har 1000 påmeldte. Det gjør jo at man blir ganske ydmyk, så takk for denne sjansen til å få lov å være med på det, Kjetil. Veldig. Jeg håper at vi kan få gjort dette også andre ganger i andre sammenhenger for å dele litt helseopplysninger rundt omkring. Det er viktig å få ut et godt budskap til det norske folk med hensyn på hva vi kan gjøre for å bedre helse og rett og slett holde oss sunnere og friskere og ha et alternativ til motkreftene våre, som er ganske sterke. Så takk. Så sliter du med lav energi i en stressende hverdag? Ja eller nei? Det er jo veldig vanlig å ha en stressende hverdag i dag. Vi er alle under høyt press. Har du vært offer for jojo-slanking eller sliter med å gå ned i vekt? Ja eller nei? Ønsker du å eldes med stil, og hvordan beskytte cellene dine? Ja eller nei? Og det går litt i tråd med hva som skal dekkes i dag. Og mye, mye mer, selvfølgelig. Ja. Og nå har dere sikkert skjønt de tre problemstillingene som møter deg i hverdagen, eller mulighetene for den saks skyld, og de tre løsningene som jeg også skal fortelle dere om i dag. Og da vil jeg gjerne få lov til å bare fortelle noen få ord om Stein Flatrud før vi setter i gang. Stein, han har 30 års erfaring. Han har studert homeopati ved NAN i 4 år. Samt han har også tatt vitamin- og mineralterapi, soneterapi, kinesiologi, biopati og er sterkt inne i urtemedisin med mer. Han er en mann med dyp, dyp, dyp kunnskap, og det er derfor han sitter her sammen med oss i dag og skal dele sin kunnskap som han har samlet opp gjennom en 30 års årrekke. Det er et halvt liv. Han jobber primært da med vitamin- og mineralterapi, urtemedisin og mikrobiologi. Og han har praktisert som terapeut ved siden av dette her siden 1983, var det, stemmer ikke det? Ja, det er 31 år nå. 31 år, ja. Så Stein har undervist på Akselsons Bodywork School, for de av dere som kjenner til det, innen vitamin- og mineralterapi i 10 år. Og han har også undervist og underviser på Tunsberg medisinske skole. Ikke så mye foreløpig, men kanskje mer etter hvert. Jeg er der innimellom en gang eller to i året. Ja. Så samt det så har han vært innenfor kurs og seminarer for og foredragsholder for en rekke svære selskaper. Han har vært med å utvikle spennende produkter og løsninger. Så da tenker jeg at jeg vil bare si, Stein, at vi i Altshop gleder oss veldig til å følge deg og din kunnskap og dine ernæringsråd. Og vi ønsker å her å dele og gi ordet over til deg, Stein. Ja, takk. Det er jo viktig når vi skal prøve å definere hva vi skal snakke om, at vi har en viss kjøreplan. Så vi har lagd en del slider til dere, så dere kan følge med. Vi kommer ikke til å gå inn på hver enkelt urt, for noen av urtene er så omfattende at vi kunne snakke en time om hver av dem alene. Så dere får bære over med at vi tar med harelabb på noen og går mer dypt inn i andre. Så hva er årsaken til at hverdagens alle gjøremål gjør deg så sliten, og hva kan du selv gjøre med det? Det er et bra utgangspunkt for det første vi skal snakke om. De vanligste årsakene har jeg satt opp at stress kan være så mangt. For det at vi blir slitne, det har massevis av årsaker. Det kan være lange arbeidsdager, det vet jeg godt for, bare spør kona. Vi kan ha psykiske belastninger, altså familie er ofte ikke så gode venner som de burde være. Det kan være skole, arbeid, venner etc. Mange av oss sover for dårlig. Dårlig søvn har sitt utgangspunkt ofte i mangler. Og det er det altfor få mennesker som skjønner, så de tror at de sover altfor kort og altfor dårlig bare fordi at de er stressa, men det er altså faktisk manglende stoffer i kroppen som ofte gjør at det blir slik. Medisiner er interessant, fordi at veldig mange medisiner har en hel masse bivirkninger som også stresser kroppen. Så medisinbruk skal vi ikke ta og kimse av, for det er faktisk en stor årsak til at mange mennesker er stressa og dårlige.
Så det tungmetaller. Mange mennesker har selvfølgelig hørt om både kvikksølv og bly og aluminium og så videre, og giftige stoffer, sånn som da tungmetaller, det kan stresse kroppen vår ganske betraktelig. Så det da, kjemikalier i mat- og miljøgifter, det vet dere så alt for godt om. Selv jeg veldig opptatt om dagen av et stoff som heter glyfosat. Alle har hørt om Roundup. Det må dere legge unna, det skulle vært forbudt å selge i Norge, og det blir det heldigvis i land etter land. Men norske regjeringen ligger som vanlig ganske langt etter hva det har gjort i mange andre land. Vann- og luftkvalitet, det sier seg selv hva det er. Og så det siste, eller det neste siste her, ubalansert mat, inntak av mat, kostholdet dårlig. Og vi får vel være ærlige og si at en stor del av Norges befolkning spiser alt for mye sukker og raske karbohydrater. Så er det også noe som vi kanskje ikke tenker så mye på, det er at vi også spiser ofte dårlige fettsyrer og alt for mye omega-6 i forhold til omega-3, og at aminosyrebalansen vår, altså det som bygger opp de proteinene vi burde få i oss i maten, ofte kan være mangelfull og dårlig. Så vi hadde en liten prat her under middagen, og vi sa at hvis alle hadde spist mindre sukker og spist høykvalitets proteinkilder, høykvalitets fett, og høykvalitet kilder på karbohydrater, da gjerne langsomme karbohydrater, så hadde verden sett mye bedre ut med en gang. Så tenker jeg vi skulle snakke litt om noe som noen av dere sikkert har hørt at jeg har snakket om 100 ganger før, men en god ting kan ikke gjentas for ofte, og det er raske og langsomme forbrenningstyper. Noe av årsaken til at det er viktig for meg er fordi at jeg har tatt 15 000 håranalyser, og det er en av de tingene vi bygger hele håranalyseproblematikken opp på, er å lære folk til at dette gjør oss faktisk til veldig forskjellige typer. Hva har dette med kroppsformen din å gjøre, kan du kanskje si. Og vi pleier å, på disse kursene, som jo er mye lengre enn den timen her, å snakke om epler og pærer. Og de som kjenner meg godt, de vet at jeg har litt eplefasong, og de som kjenner andre godt, vet at de kan ha en pærefasong. Vi som er raske i forbrenningen, vi legger lett på oss rundt livet, kan være tynne i armer og ben. De som er langsomme i forbrenningen får altså en mer pæreform, og får mer fett rundt hofte og lår. Alle vet hva de er, og det finnes selvfølgelig noen som er midt imellom, for det finnes også blandingstyper, men de mest tydelige av oss vil ha en eple eller en pærefasong. Så, hva er det som da gjør at vi blir slik? Jo, det er fordi at hvis vi er langsom, så fungerer binyrer og skjoldbruskkjertel langsomt. Hvor sitter binyrene våre? Jo, de sitter oppå nyrene våre. Ser ut som en peanøtt med skalle omtrent. Og skallet kalles binyrebarken, og peanøtta kalles binyremargen. Og i binyrebarken, der lages det hormoner som vi veldig feilaktig ofte kaller for stresshormoner. Det ordet jeg ikke er noe særlig glad i, så jeg har begynt å bytte ut det ganske generelt med igangsetningshormoner. Fordi at å igangsette noe er ikke negativt, men for mye igangsetning, det er stress og negativt. Skjoldbruskkjertelen, den lager tyroksin, og det er tyroksinet som gjør selve forbrenningen inne i cellene våre. Så det er altså forskjellen i funksjonen her, det er det som da styrer energiproduksjonen din, om du da er en rask eller en langsom type. Så, hvordan skal du da stabilisere forbrenningen din? For det er jo det er snakk om. Vitsen er jo at vi skal være stabile i forbrenningen. Altså, at når vi spiser mat, så skal vi fordøye maten på en god og bra måte. Vi skal suge opp næringsstoffene, og vi skal sørge for at de forbrennes med en riktig hastighet. Hvis du er rask, så har du en rask gjennomgang i tarmen din av maten du spiser. Og derfor er de langsomme, altså litt motsatte. Så dette med å stabilisere forbrenningen er like viktig, selv om du er langsom, eller om du er rask. Så det er altså slik at begge skal være i balanse, enten man er det ene eller det andre. Så, nå kommer det største mantraet av alle. Få orden på blodsukkeret. Dere har vel sikkert mange av dere kjent at dere kan være iskalde på hender og føtter, noen er svimmelige hvis de reiser seg fort opp. Dette er veldig ofte tegn på at blodsukkeret ditt er for lavt. Og når blodsukkeret er lavt, så er det mange andre hormoner som begynner å få litt problemer. Binyrebarken svarer ikke helt sånn som man skal. Du kan få ut mer adrenalin og mer med kortisol. Da kan du få mer betennelsesreaksjoner, bli mer irritabel, bli lettere lei deg, mer svingete i humøret. Og det er når blodsukkeret ditt virkelig er på bånn,
at du virkelig kjenner angsten gripe tak og depresjonen ordentlig spruter ut i kroppen. Så det å få orden på blodsukkeret har altså med å ha en jevn og god forbrenning å gjøre, men det har med utviklingen av en lang rekke sykdommer å gjøre samtidig. Så blodsukkerregulering, det er helt nødvendig for at dagen din skal være bra. De langsomme, de kan spise ganske sjelden og ha det relativt bra. Så vi illustrerer dette med historien om skilpadden og den raske haren. Som dere husker så var det faktisk skilpadda som vant, for haren har blitt så stresset og gjorde så mye rart underveis, så han kom aldri i mål. Men dette bildet er godt på en annen måte også, fordi at det forteller litt om hvilke egenskaper vi har på idrettsbanen. Noen av dere er kjempegode til å sykle langt. Dere er skilpadder. Noen av dere er veldig gode på yoga og meditasjon. Dere er sannsynligvis skilpadder. Men er dere gode på 100 og 200 meter, så ligner dere han som er innerst på banen her. Da løper dere fort og er eksplosive. Ulvens taktikk overfor haren er å slite den ut over tid. For han løper fram og tilbake av haren, og så går batteriene tomme. Og så står den og puster og peser og er et lett offer. Skilpadda derimot, den går ufortrent videre. Så om dere lurer på disse gutta som sykler i Tour de France og sykler oppover og oppover og oppover, da får vi snakke om de som ikke er dopa, men alle de andre som ikke er dopa, de er sannsynligvis langsomme alle sammen. Så Thor Hushovd, han måtte jo dras over fjellene og lå alltid sist, mens han var eksplosiv før mål. Så syklister er nok mer blandingstyper, men de mest ekstreme klatrerne og maratonløperne, de er som regel langsomme i forbindinga. Og det er altså slik at ofte så kan man se forskjell på hvordan folk spiser. Man kan møte mennesker som sier at «Oi, jeg glemte å spise lunsj i dag, og har det riktig fint». De som kjenner meg godt, folkens, de vet at hvis dere ikke mater meg hver fjerde time, så kan dere få en tiger i bur. Så det er lurt å sørge for at forbrenningen er jevn. Og da har jeg også en liten råd til dere som er langsomme. Spis ofte dere også, altså spis hver fjerde time i hvert fall, for å holde forbrenningen oppe, så slipper dere å bli så kalde i kroppen. Så, hvilken av typene er du? Og hvordan kan du bli en bedre versjon av deg selv? Jo, det har vi råd til dere for å gjøre. Og vi har utviklet en formel som burde gi begge forbrenningstyper et kraftig energiløft. Fordi at jeg driver med disse håranalysene, så bruker vi mye mineraler, og derfor så har vi i disse produktene her satset mest på urter for å stimulere begge typene. Slik at disse produktene kan altså brukes av begge forbrenningstyper, og de kan altså brukes av de typene som også kommer til meg på kontoret. Jeg kan bruke disse midlene her fordi at vi har laget det mer urtebasert og mindre mineralbasert, hvor vi altså bruker mineraler for å stimulere forbrenningen, det vil si hastigheten i skjoldbruskkjertel og binyrer. Husk det hele tiden. Skjoldbruskkjertel og binyrer, det er snakk om, og utslippshastigheten av hormonene derfra. Så, denne energiformelen da, vi har kalt den energy, for da kan jo sikkert Altshop også eksportere den til andre land som snakker engelsk. Så vi har tatt hensyn til både synergisme og antagonisme. Synergisme betyr at ting virker godt sammen, og antagonisme betyr at de ikke virker så godt sammen, at de altså motvirker hverandre. Så vi har tatt hensyn til dette når vi har valgt urtene, og det har vært veldig spennende forresten å jobbe med disse urtene, fordi at jeg alltid jobbet mye med urtemedisin, men en stor takk til Ole Jonny Jensen som har vært med å formulere disse produktene i sammen med meg. Han har kommet med veldig artige innspill på urter som er lite brukt i Norge, så mange av urtene vi nå har brukt, de ser dere ikke i helsekosten vanligvis. Det er veldig sterke, interessante urter, og jeg håper ikke at alle Kjetil tar og kopierer det vi har laget for fort. Blir veldig vanskelig. Det blir det, for jeg tror vi har valgt ting som ikke er så lett å gjøre for alle, og hvor virkningen skulle være god. Vi har altså vært nøye på å se hvordan ting virker sammen, så vi har altså jobbet mye med retningen på produktene. Og vi har benyttet veldig sterke ekstrakter. Det er viktig at dere skjønner forskjell på pulver av en urt og et sterkt ekstrakt. Et ekstrakt kan være mange titals ganger så sterkvirkende for organismen som bare et pulver av et eller annet. Og et pulver av et eller annet, det vet du ikke alltid hva er. Et godt eksempel på det er når dere går i vanlige matvareforretninger eller for så vidt i innvandrerbutikker
og kjøpe gurkemeiepulver. Alle nå vet at gurkemeie er fint for en hel masse ting. Vi skal komme litt tilbake til det etterpå. Men det pulveret dere kjøper, aner dere ikke hva inneholder. Når vi har et ekstrakt, så blir det som et legemiddel. Vi vet nøyaktig hvor sterkt det er. Og er dette laget av da fabrikker som har skikkelig sertifisering og gjør dette ordentlig, og hvor forskningsresultatene er på plass, så blir dette nesten som et legemiddel, at du vet at hver eneste kapsel eller pulver eller pille blir akkurat slik det ment å være. Så, det første energiproduktet, det laget av moringa-ekstrakt, og om moringa er det veldig mye å si. Moringa er en av de urtene som det er veldig mye moderne å snakke om i dag, og vi kan altså, du kan snakke om moringa i timesvis, for det inneholder hundrevis av forskjellige interessante stoffer. Det er antioxidantvirkninger som er oppover pipa, og det har altså så mye effekter på kroppen at vi kan holde foredrag om det alene. Dere kan google, og det kommer også til muligens Kjetil å bli lagt ut litt mer informasjonsmateriale. Vi skal legge ut mer informasjon om hver enkelt urt ja, det er fint. Etterhvert. Det er veldig bra. Og vi har altså nå begynt å jobbe med disse tingene. Dere lurer kanskje, hvorfor er det så mye antioxidanter i disse tingene? Jo, det er fordi at når kroppen skal gjøre noe fornuftig, så er det veldig dumt at vi har betennelsesreaksjoner gående. Det vil dere se også når vi kommer til dette produktet som er laget for vektbalanse. Dere vil se at det er veldig masse antioxidanter, og det er noe vi har lagt veldig stor vekt på, fordi betennelse gir fedme. Ny forskning viser det, det skal vi snakke litt mer om etterpå. Men jeg vil gå litt kjapt igjennom noen av produktene, eller noen av ingrediensene i energyproduktet, og snakke litt spesielt om det. Sånn som Gucci og Shia, det er også produkter som mange av dere vet noe om, men en del av produktene vi har valgt er såkalte adaptogener. Hva er så et adaptogen da? Jo, det er noe som får kroppens celler til å yte mer enn det de ville ha gjort hvis du ikke ga dem adaptogenene. Og som regel så vil alle adaptogener øke oksygentransporten i kroppen inni cellene og gi kroppen mer fart. Men så var det dette med stress igjen da. Kan stress gi minsket energi? Ja, det kan det. Fordi at binyrene våre, de er veldig, veldig utsatt for stress. Og når vi stresser for mye, så kan vi ende opp med å bli fullstendig utbrent. Derfor har vi valgt urter i denne blandingen. Dere ser en urt her som heter Holy Basil. Det går ikke an å oversette med hellig basilikum, for det heter den ikke. Den heter noe Holy Basil. Det er en urt som alle pakistanere og indere vet hva er. Den brukes enormt i ayurvedisk medisin. Jeg har brukt urten som singelurt på jobben i noen år allerede. Fantastisk fine resultater. Og det tar ned kortisol, altså stresshormonet som jeg har byttet navn på til igangsetningshormonet. Det tar ned kortisol i løpet av en times tid. Det er en urt som virker veldig, veldig fort, og den gir også sinnet et løft, som det står. Holy Basil brukes i India til masse forskjellige ting. Menstruasjonssmerter, menskvalme. Det brukes som sagt med graviditetsproblemer. Ja, det brukes til masse ting, men jeg synes at den mest interessante biten her er at den altså senker stress i binyrene og vil altså da gi mindre kortisol, og den gjør det fort. Det er det viktige. Så har vi da rosenrot, som litt sammen med Holy Basil er et fantastisk produkt. Rosenrot vokser i Norge vilt. Der kan dere også gå inn på sidene til Rolf Hjelmstad, som er en kjempeflink urtemann, rolf.no. Jeg bruker det mye til pasienter som undervisning, også til elevene på kurs. Og han skriver, rosenrot er en av yndlingsurtene hans, og han skryter den opp i taket, og han sier han bruker mye heller rosenrot enn ginseng. For ginseng er av og til litt som å piske et slitent øk. Du får altså øket til å løpe fortere, men det er også litt stressreaksjoner i kroppen. Rosenrot har altså ikke den effekten, og det er et fantastisk urt å bruke nå i mørketida. Mange av dere sliter med depresjoner og er tunge til sinns. Kjør rosenrot. Rosenrot funker kjempefint, og det har absolutt noe oppi denne blandingen å gjøre. En flott urt. Så står det Siberian ginseng.
Det lurer dere kanskje litt på når jeg har sagt at jeg ikke er så glad i ginseng. Siberian ginseng heter egentlig Eleutherococcus og kalles også for russisk rot. Den har en helt annen virkning enn ginseng. Den har en stressdempende effekt på binyrebarken den også. Og der hvor ginseng, rød ginseng, gjerne fra Korea, er en kraftig yang-virkende urt, så er Siberian ginseng eller Eleutherococcus yin. Det vil altså si at du slipper blodtrykksstigninger med å bruke Siberian ginseng, noe som kan være et problem, særlig for eldre som har litt høyt blodtrykk fra før, så kan ginseng faktisk heve blodtrykket ditt. Det gjør ikke Siberian ginseng, og den har altså både en adaptogen og en stressnedsettende effekt. Så er det da Shisandra, mine damer, og nå sa jeg mine damer, jeg vet at det er mine herrer her også, men dette er en av de mye brukte adaptogene urtene i Kina, og brukes veldig ofte av kvinner i stedet for ginseng. Shisandra har masse gode virkninger på hormonsystemet, og så er det sånn, gutta boys, at dere behøver ikke være redd for å bruke den, for det er altså ikke noe som skader oss. Det er også en urt som kan brukes av menn, men den er mest brukt i Kina av kvinner. Så er det ekstrakt av grønn te. Grønn te er også inneholder en veldig, veldig kraftig antioxidant, som blant annet gjør at kinesere og japanere kan røyke som skorsteiner og få mye mindre lungekreft enn det vi får. ECGC heter dette stoffet. Det er et polyfenol, en veldig kraftig antioxidant, som har mange virkninger på kroppen, også oppkvikkende. Dette produktet har ikke så mye grønn te, mine venner, at man skulle ikke sove om natta, for det er nok noen av dere som vil våge dere på å si. Men jeg tror kanskje at å ta energiprodukter til frokost er en god idé. Ikke ta det før du går og legger deg, det er ikke en god idé. Yerba mate ekstrakt har oppkvikkende virkninger. Jeg pleier å si at før man leser til eksamen, så er det ikke så dumt å bruke mateekstrakt. Det har blitt brukt i Sør-Amerika i mange år. Det øker også oksygentransporten og bra for hjernen generelt. Øker konsentrasjon. Absolutt bra for hjernens energi. Så er det da mangostan da. Dette er jo, eller mangostin som man heter på engelsk. Dette er Thailands nasjonalfrukt, og den har enorme antioxidantvirkninger. De heter exantonforbindelser, og de fanger opp til 66 friradikaler, mens vanlige antioxidanter kun fanger ett radikal om gangen. Så mangostin er altså en veldig kraftig antioxidant, og forsvarer sin rolle her helt supert, nettopp fordi at det har altså denne fantastiske effekten ved å ta ned mye uønskede prosesser i kroppen som frie radikaler gir. Acai kan man også snakke i likhet med moringa. Det er skrevet bøker om acai alene. En gammel forskerlærer jeg hadde en gang fra USA har skrevet en flott bok om acai. Og den er enormt rik på næringsstoffer. Den har nesten alle vitaminer og mineraler. Den er til og med fettsyrer, og det er ikke så mange bær som har fettsyrer, men det har altså acai. Den har faktisk også visse aminosyrer. Veldig, veldig rik på antioxidanter. Algeekstrakt vil dere kanskje lure på hvorfor vi har valgt. Det er ikke på grunn av antioxidantene, men det er fordi at den inneholder masse mikromineraler, og blant de jod. Og jod vil påvirke skjoldbruskkjertelen, som kanskje har sovnet litt hos alle og enhver, til å sette i gang og få litt mer fart på hverdagen. Blåbærekstrakt er også mye brukt. Det har selvfølgelig masse virkninger. Dere kjenner virkning på syn, men den har også kraftige antioxidanter. Den har antocyaner og cyanidiner, som beskytter blodåreveggene våre. Dette skal vi komme litt mer tilbake til på et produkt litt senere. Men den har altså massevis av forskjellige ting i seg, og som er godt for oss. Og i tillegg til dette, så vil jeg altså si at vi nå har også tenkt på retninger av det vi har gjort. Vi har altså hele tiden tenkt på retninger. Hva gir energi? Hvilke organer vil vi påvirke? Hvilken vei vil vi gå? Så vi har altså, selv om det er mange forskjellige urter her, så har vi ikke laget dette helt tilfeldig. Snarere tvert imot, vi har brukt mye tid på å tenke på i hvilken retning vi vil med dette produktet. Så, dette har litt med kvalitet å gjøre.
jeg sa litt i stad om dette med urtepulveret og ikke at man vet hva man kjøper. Vi har full kontroll på hva slags ekstrakter det er. Det er bestilt ekstrakter som er meget sterke. Noen av ekstraktene her er fryktelig dyre. Så når dere kommer til pris etterpå, så tror jeg dere blir gledelig overrasket, for innkjøpsprisene på det vi har brukt av råvarer er kjempedyrt. Alt som skal være ekstrakter er ekstrakter. Det er altså slik at det bare er enkelte vitaminer og noen mineraler og litt andre ting i urtene som ikke er det, men stort sett er alle urtene i ekstraktform, som altså kan være mange ti ganger sterkere enn bare urtepulver. Så er det en ting til som har med balansering å gjøre. Og det brukte vi også mye tid på, og vi var veldig kritiske når vi skulle lage produktet, om det var slik at vi hadde nok av hver ingrediens, slik at vi kunne påstå at det var en virkning. Og dette er veldig viktig, fordi at det er verdens letteste ting å lage et produkt med en lang liste med ting i, men hvis det ikke er nok av en spesifikk ingrediens, så får vi heller ikke virkning, og da blir det bare at det er fylt kalk, og at det ser fint ut på en etikett. Vi har sørget for at mengdene her opprettholder de kravene, om at vi altså får en virkning på produktet når vi bruker det. Så dette er viktig, at vi sørger for at det er nok av ekstraktene for å kunne bruke det. Litt fakta og statistikk. Vi har tatt ut noen få ting. Vi snakket ikke så mye om Kamu-Kamu i stad. Det var fordi at det kommer en slide på det nå. Den inneholder så mye som 2 gram C-vitamin per 100 milligram i frukten. Det er 50 ganger mer enn i appelsiner. Nå er det fryktelig mange ting som har mer C-vitamin enn appelsin, men artig å se at da Kamu-Kamu har virkelig veldig kraftige, eller stor mengde med C-vitamin. Og i vår ekstrakt er den forsterket og er 200 ganger sterkere enn i appelsin. Da skjønte dere vitsen med ekstrakter igjen. Vi kan altså få det til å bli mye mer effektivt. Den hjelper kroppen med å uskadeliggjøre virus, demper betennelser i ledd og forhindrer åreforkalkninger. Noe av det som er viktig for å leve lenge er faktisk å passe på blodårevegene dine. Det skal jeg komme litt tilbake til senere. Urten er kjent for å kunne hjelpe selv mot sterk depresjon. Husk at urter er veldig, veldig innholdsrike av næringsstoffer og forskjellige flavonoider og antioksidanter. Det er ikke alle flavonoider som er antioksidanter, men mange av urtenes virkestoffer kalles altså flavonoider, og det finnes flere grupper av dem. Det finnes polyfenoler og en hel masse annet også. Så er det yerba mate, den snakket jeg litt om i stad. Den øker konsentrasjon og energi, og den går ikke utover søvnkvaliteten, noe som er viktig. Den gir deg mer motivasjon og forsterker hukommelsen. Den har faktisk 90% mer antioksidanter enn grønn te. Men det som er spennende med grønn te, er at den ene antioksidanten vi da har mye av, og det er fordi at vi har valgt et ekstrakt av grønn te som inneholder meget, meget sterke, eller den aller beste formen av antioksidanten ECGC. Det er en forholdelse for et fryktelig langt ord som jeg ikke tør å tenke på å begynne å si en gang akkurat nå. Mangostan har vi da snakket litt om allerede. Og det er jo derfor mangostan har vært brukt i beskyttelse mot kanser, fordi at den har så kraftige antioxidantvirkninger. Nå er det mange som mener at det er helt unødvendig å bruke antioxidanter hvis du får kreft. Det er veldig unyansert. Det kan være at når du er på enkelte typer cellegifter, skal du være forsiktig med å bruke for kraftige antioxidanter akkurat mens du står på cellegiften. Men i alle andre tider i kreftprosessen så er det lurt å bruke antioxidanter. Så la ikke uutdannede, høyskoleutdannede mennesker, dere skjønner hva jeg snakker om nå, lure dere til å tro at ikke antioxidanter er viktig for de aller fleste sykdommer. Det kan være hjerte- og karsykdommer, diabetes, alle farlige sykdommer trenger antioxidanter for å styrke kroppen. Men det er altså noen medikamenter som cellegift, som når man benytter seg av dem, så skal man i hvert fall diskutere hva slags type antioxidanter man skal bruke, og da er det kanskje noen man skal ligge litt unna for å få cellegiften til å virke så godt som den burde. Så får diskusjonen om cellegift eller ikke cellegift være en helt annen diskusjon enn det vi snakker om i dag. Så skal vi over til vektkontroll. Jeg har skrevet, verden er urettferdig, noen kan spise hva de vil uten å gå opp i vekt, mens andre kan se på brødboksen og legge på seg. Ja, folkens, sånn er det.
Noen kan tømme i seg mat, de kan spise hva de vil, og de tynne som en strek hele livet. Dessverre. Så det noen av oss da. Jeg vel en av de. Moren min sa jeg arvet humoren og høyden til faren min, men alt annet arvet jeg av henne. Så jeg legger også på meg på midten, som mange av oss andre gjør. Så det verden er altså ikke rettferdig. Og det vanskelig å gå av seg de kiloene du har lagt på deg, selv om du spiser sunt og gjør masse fornuftige ting i livet ditt, så det noen som legger lett på seg. Men vi kan gjøre noe med det. Og de vanligste årsakene som dere ser, merkelig nok den samme listen som sist gitt. Altså, det de samme årsakene til at vi har for lite energi, som at vi legger på oss. Og jeg skal ikke gå gjennom hele lista en gang til, men psykiske belastninger, lange arbeidsdager og ikke minst dårlig søvn, folkens. Det masse studier nå som viser at du blir feit av å sove for kort. Og det faktisk sånn at uansett hva dere tror, også du Kjell Kjekkas som sitter og hører på dette her, som tror at du greier deg med en 3-4 timer søvn og greier å yte. For jeg var så dum selv. Det førte til 4 år med dårlig helse. Jeg har vært utbrent selv, og jeg vet hva det for noe. Når du møter veggen, jeg sov kanskje 3-4-5 timer om natta, og rett på jobb igjen, holdt kurs i helgene, skrev mye. Jeg var i gang hele tiden og gikk i veggen med et smell. Det var ganske vanskelig å godta at jeg som kunne så mye om helse, faktisk ble syk selv. Og det mange, både leger og naturmedisinere, som vet hva jeg snakker om, for det mange av oss som har gått i veggen, vi tar i for mye. Og det gjør at vi da sover kortere og kortere. Det litt rart, man skulle tro at når man kjempetrøtt, overtrøtt, så skulle man sove. Men det veldig ofte omvendt, for da binyrene i gang allerede. Der kom binyrene igjen. Binyrene spytter ut kortisol og adrenalin, og holder oss våkne selv om vi så slitne at vi nesten går rundt som zombier. Så nå det altså slik at dårlig søvn gir øket fedme. Det massevis av det på nettet, det kan dere google og se om selv. Og jeg deler også veldig mye om slike ting på min Facebook-profil, bare meld dere på, så skal jeg bombe dere med forskningsresultater og helse. Så det også selvfølgelig tungmetaller og kjemikalier. Mye av kjemikaliene, altså de usunne stoffene i maten. Tro ikke at dere kan slanke dere med en fettfattig diet. Det kan dere ikke. Tro ikke at dere kan bruke kunstige søtstoffer, sånn som aspartam og annet skit. Det påvirker kroppen i negativ grad, og dere blir feite av det også. Det står mer lettprodukter vi har fått, det står fetere har vi blitt. Så tro ikke at dere kan lure kroppen ved å spise noe. I det øyeblikk du tar noe søtt på tunga di, så reagerer kroppen din. Men i dag så finnes det altså slik som stevia og mange andre ting som man kan bruke som mye sunnere og mye bedre. Og så kan vi prøve å putte noe oppe i maten som vi spiser, som lurt. Og her har vi faktisk vært smarte for dere alle sammen. Så i tillegg må vi her altså fokusere mer på å øke forbrenningen og velge urtevitaminer og mineraler som bidrar til dette. Men igjen, vi kan hjelpe dere, men dere må ned på sukker. Dere behøver ikke være så redde for fett. Bare husk på at fettet skal være bra. Og det fettet som aller, aller, aller best, og som faktisk styrker fettforbrenningen av det, det kokosfett. Punktum finale. Fordre kokosfett hver eneste dag. Det altså et emne vi kan snakke veldig, veldig lenge om. Men kokosfett sunt. Det hjelper mot masse funksjoner i kroppen. Det inneholder blant annet omega-5, som jeg skal gå litt inn på etterpå hvis jeg får tid. Men omega-5 meget, meget spennende. Vi kan jo vi kan snakke litt om det nå, men det altså artig å se at en omega-fettsyre kan altså brukes til mange forskjellige ting. Og vi har altså brukt omega-5. Det finnes det litt av i kokosfett, men det finnes også i granateeple i stor grad. Og kokosfett og granateeple noe av det sunneste vi kan få i oss. Så, kan du endre forbrenningstakten din? Ja, det kan du. Og særlig hvis vi hjelper deg litt. Vi har laget en formel som også igjen, der kommer den samme sliden igjen, som tar hensyn til synergisme og antagonisme mellom urtene, og vi har underbyggende ingredienser seg imellom. Og jeg sa ikke dette i stad, men det optimal biotilgjengelighet. Dette også viktig å si at de to første produktene vi skal snakke om nå,
energy og weight balance, de i pulverform, så vi kan også blande det i en smoothie, men de smaker ikke så helt gærent, håper vi og tror at det kommer til å synes. Så du kan også blande det i vann, men du kan også blande det i noe du drikker hver dag. Lett å få i seg, lett for eldre mennesker som ikke synes det så gøy å spise masse piller, eller barn for den saks skyld. Dette med weight balance like viktig for barn. Det en fedmeepidemi over hele den vestlige verden, og gjett folkens, det også en diabetesepidemi. Det to sider av samme sak. Så hva har vi i produktet? Vi har en aminosyre som heter L-karnitin. Den øker fettpåvirkningen. Vi bruker ingefærekstrakt. Det gir både metthetsfølelse, og det ordner opp i en gæren fordøyelse. Ingefær kan dere dytte i dere nesten så det tyter ut av ørene. De aller færreste har noen allergireaksjoner eller reagerer på noen usunn måte på ingefær. Ingefær kan dere godt også bruke mer av utover det vi har puttet i produktet Weight Balance. Vi har ingefær vil også styrke lever- og gallefunksjonen din. Det øker utskillelsen av enzymer. Det hjelper deg med å lage nok mavesyre. Mange av dere har for lite mavesyre. Noen har for lite enzymer. Ingefær har masse effekter på mave- og tarmeapparatet vårt og lever og galle. Og i tillegg så ingefær smertestillende. Så har du vondt i ledd, vondt i kroppen din, bruk ekstra ingefær. Du kan kjøpe det rått, rive over i mat. Men vi har altså brukt et ekstrakt for at det skal være praktisk å bruke i et slikt produkt. Sennepsfrø, så tenker du, skal vi lave krydder nå? Nei, det skal vi ikke. Hva gjør sennepsfrø som spennende i denne forbindelsen? Jo, sennepsfrø øker temperaturen din lett. Så ved å ha en liten temperaturøkende effekt, det kan dere også gjøre med chili, det derfor dere begynner å svette når dere spiser chili. Og det flere andre ting, sånn som svart pepper, det skal vi komme litt tilbake til etterpå, for det i dette produktet også. Så det slik at vi kan altså øke forbrenningen ved å øke temperaturen. Det altså ikke slik at dere får noen gradsforskjeller, men dere kan altså, og særlig dere som litt iskalde i kroppen, kjenne at det blir litt bedre og varmere. Hvorfor magnesium? Vi har brukt en bra form for magnesium som heter magnesiumlaktat, rimelig godt opptak. Magnesium brukes i forbrenningen inne i cellene våre, derfor det viktig. Gymnea sylvestre, hva nå det? Jo, det selvfølgelig også en urt. Og det en av de urtene vi bruker for å styre søtebehovet deres. Gymnea sylvestre fantastisk fint å bruke for å dempe søtebehovet. Og derfor så den også bra å tenke på hos barn som har blitt fôret av sukker på skole, i barnehavet, av mødre og fedre og av bestemor og bestefar. Få sukker bort fra kostholdet til barn, så slipper vi barnediabetes, fedme og alt for tidlig død. Afrikansk mango også en veldig interessant urt, fordi, jeg skal bare fortelle veldig kort om det her, den øker insulinfølsomheten med nesten 160%. Med andre ord, insulinet ditt, som skal altså inn i cellene dine, det bruker vi et mineral som vi kommer til ganske snart her. Vi bruker det for da å sørge for at insulinet kommer fortere inn i cellene og rett og slett virker bedre. Så vi har brukt både afrikansk mango, Gymnea sylvestre og nestemann på lista, som artisjokkekstrakt. Som er ceylonkanel, mener jeg. Og legg merke til at vi bruker ceylonkanel. Dere kan ikke stole på kanelen dere kjøper i matvareforretningene. Gå på helsekost eller bestill der hvor dere kan på nettet. Ceylonkanel. Finner det på Altshop også. Ok, Altshop har det, visste jeg ikke. Men i hvert fall, Altshop har det. Men dere må ha økologisk ceylonkanel fordi den andre som blir kalt for kanel heter kassiarot og har ingenting med kanel å gjøre. Ser ut litt som kanel, smaker litt som kanel, men inneholder dessverre et stoff som i større mengder kan være levertoksisk. Derfor, ceylonkanel har veldig, veldig lite av det stoffet og kan brukes i svære mengder uten at det noe problem. Men ceylonkanel fantastisk for å ta bort søtbehovet. Helt supert. Så det artisjokk og løvetann og gurkemeie. De snakker vi litt om her som en unit, fordi dette påvirker lever og galle. Dette gjør at lever og galle begynner å virke bedre. Du skiller ut gallesalter og galle fortere.
Da kommer fordøyelsen i gang. Når fordøyelsen kommer bedre i gang, så det lettere å holde skikkelig vekt. Gurkemeie som dere vet, enormt betennelsesdempende. Den tar også, i likhet med ingefær, ingefær demper betennelse det også. Begge disse to urtene, ingefær og gurkemeie, dreper krepsceller en masse. Men vi har også brukt gurkemeiepulver, og det har vi gjort fordi at bare gurkemeieekstrakt, som veldig rikt, 95% rikt på de aktive virkestoffene som vi kaller for kurkumin eller kurkuminoider. Gurkemeiepulver inneholder en del andre stoffer også, som balanserer kurkuminet på en fin måte, slik at man ikke skal bli irritert i mave og tarm. Så er det Sferantus indicus. Ja, nå må vi vel gå litt fortere fram, Kjetil. Vi får vel ikke gått igjennom alle. Men den har også da forbrenningsgunstige egenskaper. Vi har Maria-tistel, som styrker leverceller enormt. Den kan faktisk gjøre syke leverceller om til friske. Det er svart pepper av to typer. Både fordi at de har altså da denne termoeffekten, at du blir litt varmere i kroppen din, men de øker også opptaket, inneholder så som heter piperin, som øker opptaket av andre næringsstoffer enormt. Algeekstrakter, der har vi igjen dette med jod blant annet. Så har vi hele B-vitamin-gjengen, niacin, pantotensyre, riboflavin, pyridoxin og tianin, folat, og kobalamin, som er B12. Og så har vi da gjærbasert krom. Hvorfor har vi gjærbasert krom? Nå jeg nødt til å fortelle noe som jeg veldig lei meg for, og det at krompikolinat, som jeg har brukt i alle år på pasientene mine, sannsynligvis giftig for menneskekroppen. Så, hva jeg skyldig for å få inn dette stoffet i Norge gjennom et annet stort kjent firma som heter Solaray? Ja, det var jeg. Angrer jeg nå? Nei, det gjør jeg ikke, for det var det vi visste den gangen, og forskningen den gangen sa at det var lurt for å brenne fett effektivt. Men vi må altså lære mer og mer om hva slags former vi bruker. Vi bruker derfor gjærbasert krom, altså krom laget fra gjær. Og dere som redde for gjær, enten på grunn av allergier eller candida, kan ta det helt med ro. Det er ikke gjær i produktet, det krom som tatt ut fra gjær. Så det altså slik at krombasert krom som fra gjær, tas også opp mye mer effektivt i kroppen og brukes på en mye bedre måte. Igjen, alt som skal være ekstrakter ekstrakter. Gode mengder av hver ingrediens, slik får vi en virkning. Så vi har tatt utgangspunkt i en lang rekke faktorer, og de synergistiske virkningene urtene vil virke inn på. Her har vi også altså da lagt i forskjellige grupper og sett over hele veien at vi får med oss det viktigste. Betennelse. Jeg har lært dere nå i stad, betennelser gir overvekt. Blodsukkeret, blodsukkeret ugreit, så spiser vi mer sukker, vi forbrenner dårligere. Der har vi krom og ceylonkanel, og vi kan også ta med Gymnema sylvestre inn der, det ser jeg vi har glemt, det kan vi ha med neste gang. Og dette med insulinfølsomheten, få insulinet inn i cellene, der kommer både afrikansk mango og Sferantus indicus og krom. Dempe appetitten, der bruker vi Garcinia, det en kjent urt for å dempe appetitt. Afrikansk mango og ingefær igjen. Ingefær har også en appetittdempende effekt. Så det å øke temperaturen, der kommer pepper og kanel og sennepsfrø. Detox i leveren, det viktig å få leveren i gang, folkens. Det har enormt mye mer slanking å gjøre. Løvetann, Maria-tistel, som inneholder dette flavonoide som heter silimarin. Og der ser vi har en skrivefeil, det heter silimarin med to L-er, og artisjokk. Så setter vi i gang forbrenningen i cellen, da trenger vi jod, magnesium, B-vitamingruppen, krom og L-karnitin. Dette produktet dere har foran dere nå, finnes det ikke noe makan til på det norske markedet. Og jeg unnskyld uttrykket, drittlei av at det kommer et eller annet vidunderprodukt ut på nettet, som lover gull og grønne skoger, og så kan jeg som terapeut, som har jobbet med disse tingene i mange år, se at dette har ikke sjans til å virke, både fordi at det for enkelt laget, og fordi at det faktisk for lite mengder av aktive virkestoffer. Så jeg våger å si at foreløpig så finnes det ingen produkter på markedet som tar disse produktene vi har laget nå i virkning og innhold. Så det fakta og statistikk. Her ser dere dette med insulinfølsomhet, og at fettprosenten ble redusert ved bruk av afrikansk mango. Og her var det ingen endringer i diet. Nå håper jeg
at dere smarte også med å forandre diett. For kom ikke tilbake og klag til Altshop eller meg med at jeg gikk opp igjen når jeg begynte å spise tøysøtt igjen. Dere må komme vekk fra alt sukkerforbruket. Dere må øke fett og protein. Om dere velger protein fra vegetabilske kilder eller animalske, det får dere selv bli enige med dere selv om. Det kan være like bra begge deler, bare du velger høykvalitetsproteinpulvere. Det er viktig, eller spiser bra med protein fra gode kjøtt og fisk og fuglkilder. Jeg kan foreslå hempprotein for de som er veganere. Og... Ja, vi liker hempprotein veldig godt. Jeg liker også personlig erteprotein veldig godt, gjerne i blandinger. Man kan også ofte blande ting, men hemp er et veldig, veldig bra protein, så både erteprotein og hemp er veldig bra. Ofte er det som er tatt fra myseproteinpulver, ofte billig og dårlig, men av bra kvalitet hvis du tåler melkeprodukter. Myse er ikke så veldig allergent, men jeg tror, Kjetil har rett, jeg tror hemp er smartere å satse på, eventuelt i blanding med erteprotein. Så ser dere at Spheranthus indicus, og lur ikke på om jeg hadde hørt om den urten fra før, for det hadde jeg absolutt ikke. Der kom Ole Jonny Jensen inn som en reddende engel, og kom med et par spennende urter som vi begynte å bruke, fordi at det finnes bra forskning. Det er også viktig å si, Ole Jonny Jensen har jobbet i industrien i mange år, og det er han som får fram alle forskningsresultatene, og søker opp alle studiene, og så videre. Så når vi legger ut sånne ting som dette her, så er det fordi at vi vet at det finnes studier. Så, er det fornuftig å kombinere produktene vi snakker om i dag? Ja, kanskje. Ja, det kan være veldig smart, fordi at årsaken er at mange av urtene vil ha hundrevis av synergistiske virkninger. Og igjen, hva er synergisme? At de virker godt sammen. Jeg tror ordet hundrevis er alt for lavt. Jeg tror vi snakker om tusenvis av synergistiske virkninger i såpass avanserte sammensatte urteprodukter som vi snakker om nå. Og sammen med det neste produktet vil de også utgjøre et lettopptakelig multivitamin- og mineralprodukt med mange tusen virkestoffer som påvirker helsen din på en positiv måte. Veldig ofte så er multiprodukter laget med syntetiske vitaminer, mineraler i dårlige former. Ja, du kan bare gå på apoteket og se hva de har. Jeg radbrekker sånne produkter så fort jeg får sjansen. Og det er til og med mange av de store firmaene, det være seg MLM-firmaer, altså multilevel marketing, eller det du får i helsekosten, som synder enormt mot dette her. Da kan det faktisk mange ganger være bedre å bruke urtebaserte produkter i bånden. Og nå mener ikke jeg at vi ikke skal bruke mineraler ved siden av. Jeg mener ikke at vi ikke skal ta ekstra D-vitamin. Jeg mener ikke at vi ikke kan bruke både ekstra vitaminer og mineraler og urter i tillegg til dette her. Men dette vil være bra å legge i bånden, fordi at det er så mange virkestoffer som virker positivt her. Så dette kan være mye bedre enn et dårlig multivitamin- og mineralprodukt. Det er mye mer avansert, og det inneholder tusenvis av aktive virkestoffer. Så, her kommer krona på verket. Og før vi går løs litt og ser på denne her, som heter da Youth Fountain, så vil jeg si at når vi kommer til prisen på denne her, så jeg skal ikke snakke om pris. Det skal Kjetil Dreie gjøre, det er hans firma, og det er han som skal snakke om det. Men her er ingrediensene så dyre, at når jeg så hva ingrediensene faktisk koster å sette sammen, så er dette produktet blåkors. Husk det når dere ser prisen. Hadde dette produktet vært på en vanlig måte, gjennom vanlige importforhold og importører og helsekostforretninger, så hadde produktet kostet det doble av det det gjør. Dette har meget dyre og fine ingredienser. Jeg kommer personlig til å begynne å bruke dette på pasientene mine ganske mye, fordi den største gruppen som trenger dette her, er også den største pasientgruppen, nemlig fra 35-40 år, og kanskje til og med fra 50 og oppover, for det er da kroppen begynner å krangle på det meste, og det er da du virkelig trenger hjelp til å styrke kroppen din mot sykdommer som du ikke vil ha. Og vi er helt sikre på at vi har laget markedets mest avanserte og komplette produkt for anti-aging. Jeg vil tillegge, finnes det produkter i andre land? Ja, hvis du reiser til USA, så finner du alt mulig på markedet. Men av det som finnes på markedet i dag i Norge, så er det ingenting som er maken til dette produktet her, punktum finale.
Og dette produktet her håper jeg også amerikanerne kommer til å kjøpe, for dette er veldig kult sammensatt. Vi har sjekket Europa og Amerika, og vi kan ikke finne noe som er i nærheten. Nei, jeg tror vi ligger bra. Så, de vanlige årsakene til aldersrelaterte problemer, og igjen akkurat det samme, men i tillegg, dårlig virkende immunforsvar, sånn er det å bli eldre. Immunforsvarssystemene inne i cellene våre begynner altså å virke dårligere. Dette har noe med alder å gjøre, og det er altså ikke så mye vi får gjort med det, annet enn å begynne å putte oss smartere ting som hjelper dette immunforsvaret i gang. Vi kan ha dårlige gener, det kan gå bra i både 30 og 40 år, og plutselig så slår genene ut. Men det er viktig å si om gener, de kan slås av og på. Dette er et kjempeinteressant tema som jeg håper at vi kan komme tilbake til en gang, som heter epigenetikk. Og mange av de urtene vi skal bruke oppi her, ja, de gjør akkurat det. De har med epigenetikk å gjøre. Og vi får også ofte degenerative sykdommer. Det kan være hjerte-karsykdommer, det kan være kreft, det kan være diabetes. Dette bryter ned kroppen vår, gjør at vi lever kortere og har dårligere livskvalitet. Så dette er typiske ting som vi får mens vi lever. Dette kan vi altså heldigvis motvirke i veldig stor grad. Så, her er det igjen tatt akkurat de samme forholdene. Vi har altså tenkt på retninger vi ville. Vi har ikke satt sammen urtene tilfeldig. Vi har satt sammen urter for å virke i en spesifikk retning. Og derfor har vi gjort det slik. Den urten som det skrives mye om nå, det er en urt som brukes masse i våre dager. Moringa har enormt med antioxidanter i seg. Den brukes derfor, du blir lovt gull og grønne skoger når du går rundt og skal kjøpe moringa av forskjellige tilbydere. Det skal vi vokte oss vel for å gjøre. Men moringa er altså så dyptvirkende i systemet vårt at den har massevis av gode virkninger. Man kan snakke i årevis om moringa. Den inneholder særlig et stoff som heter zeatin. Det er en cytokininforbindelse. Og denne moringaen inneholder 2000 ganger mer av dette zeatinet enn noe annet kjent urt i naturen. Og det er altså da veldig mye sterkere. Dette fornyer cellene, det booster plantehormoner ved dannelsen av nye celler. Det brukes i dag mye i hudpleie fordi at det er bra for huden vår. Men dette har altså veldig mye også å gjøre at vi bruker den inni kroppen. Husk på det, folkens. Alt beveger seg innenfra og utover i systemet vårt. Så aldringsprosesser er veldig viktig. Den inneholder også bakopa. Jeg må gå litt fort fram nå. Det er en urt som har mye på humøret vårt å gjøre. Løfter oss litt. Magnesium er enormt viktig i mange prosesser i kroppen. Mer enn 300 prosesser i kroppen. Enzymprosesser er avhengig av magnesium for å virke. Her har vi brukt magnesiumsitrat, en vanlig og bra form for magnesium. Så har vi brukt mucuna pruriens ekstrakt. Vi har brukt bioflavonoider. Dette beskytter også blodåreveggene våre. Vi har brukt resveratrol. De av dere som har hørt om det franske paradoks vet at franskmenn har mye mindre hjerte- og karsykdom på grunn av at de drikker rødvin i skallet på vindruene, på de blå druene, der ligger resveratrolet. Dette beskytter åreveggene dine, og er det en ting du må tenke på for å leve lenge, så er det å beskytte åreveggene dine. Det er det aller, aller viktigste. Så har vi brukt en veldig eksklusiv form for grønn te, som heter matcha-te-ekstrakt. De av dere som har vært i Østen, og særlig i Kina og Japan særlig, vet at de bruker matcha. Den er mange, mange ganger sterkere innhold av dette flavonoidet, eller dette polyfenolet, som jeg har snakket om i sted, som også beskytter mot kreft, og det har også en sterk effekt på hjernen vår. Maria Tistel, igjen, styrker lever. Det er kaliumaskorbat. Hvorfor har vi brukt litt kalium? Jo, fordi at det stimulerer skjoldbruskkjertel og binyrer til å virke fortere. Og vi blir ofte slitne. Amla har vi snakket litt om allerede. Mye å si om det, men det er også en viktig kilde for C-vitamin. Myra puama er en regnskogsurt. Og jeg skal ikke gå så mye inn på det, folkens, men hvis dere får litt mer lyst til å ha det hyggelig med deres huldeviv eller deres ektemann, så kan vi godt snakke mye om Myra puama. Den har helt klart en lystforsterkende effekt, og man blir rett og slett litt i bedre humør, både histen og pisten.
Lutein, viktig for å motvirke cancer, viktig for øyet ditt. Øyet ditt må ha lutein for å funke skikkelig. Lykopen, mine herrer, kjempeviktig for at vi har en godt virkende funksjon I prostata, og ikke få prostatakancer. Lykopen også en kraftig antioxidant, finnes I tomat, som dere vet. Det er litt lutein der også. Det også lutein fra andre kilder. Lykopen, du kan altså ikke bruke tomat og spise den rå. Du må varme opp tomaten, enten steke den eller bruke den da som en bra ketchup, som du kan lave selv. Jeg så akkurat nå at nå det ute på Facebook nå, så det storm mot Heinz, fordi at man har funnet ut at Heinz bruker noe som dårlig I ketchupene sine. Det får dere sjekke ut selv, om det er sant eller ikke. Så det zink. Zink et ekstremt viktig mineral. I likhet med magnesium, så styrer zink mer enn 300 forskjellige enzymer I kroppen vår, så det går inn I omtrent alt som heter vekst, fornying, cellefornying, hud, hår, negler, og så videre, og så videre. Samtidig så demper det østrogen. Det viktig for oss menn. Hvis vi får for mye østrogen, gutter, da blir vi fetere rundt livet, og så blir vi litt mindre nedentil. Hvis dere ser ned I badebuksa på en franskmann, så ser dere en ting, for han drikker vin. Ser dere ned I badebuksa på en tysker, så det vesentlig mindre der nede. Dette beviselig, mine damer, så det ikke en fleip. Hvis du drikker mye øl, så får du I deg mye humle, og humle har et planteøstrogen, og det derfor tyske menn ofte får mannepupper og mye fett rundt mave. Og det altså ikke noe gunstig for de tingene som henger litt lenger ned. Så er det astaxantin. Det en... Bare ja. Bryt inn der, for da det sikkert noen som lurer på om fra kvinnesiden, da, om man... Jo, men zink også viktig for kvinner. Altså det brukes til masse ting også hos kvinner, men det totalt ødeleggende for menn å ha for mye østrogen. Mm. Så derfor zink veldig viktig, både for menn og kvinner. Nå det sånn at det en hel masse kvinner som har alt for mye kobber I forhold til zink, så det kan være gunstig I den forbindelsen også. Ja. Mengdene her ikke så store, Kjetil, at det går I veien for andre prosesser. Nei. Men det et tilskudd for å få kroppen til å funke, for det veldig viktig å ha et minste felles multiplum av ting for å få det til å fungere. Supert. Astaxantin en av verdens sterkeste antioxidanter, kommer fra alger, har også en lang, lang rekke virkninger på kroppen. Man kan snakke om astaxantin til øyet blir stort og vått, men det altså en superkraftig antioxidant. Den kan virke mange tusen ganger sterkere enn vitamin C, mange hundre ganger sterkere enn E-vitamin. Og igjen, dette betyr ikke at du ikke skal bruke C-vitamin og E-vitamin, så du kan ikke erstatte det, men antioxidantvirkningen ekstremt kraftig på astaxantin og burde brukes I mye, mye større grad I helsekostprodukter. Så ser dere, det står en tokeferolblanding. Hva nå det? Jo, tokeferoler, det blanding av 8 forskjellige E-vitaminer. De vanlige E-vitaminene dere kjøper på apotek og helsekost ofte bare en tokeferol-type, alfa-tokeferol, det feil. Alle moderne produkter I dag bør ha 4 tokeferoler, alfa, beta, delta, gamma, og 4 tokotrienoler, alfa, delta, beta, gamma. Dette har noe med balansen å gjøre, og ute I naturen så finnes de nesten alltid alle 8 I matvarene vi spiser. Det kan være litt forskjellig, mer eller mindre av den ene eller den andre, men det veldig, veldig viktig at E-vitaminproduktene I Norge må byttes ut. Vi må ha tokeferol-blandinger. Dette viktig. Så det granatepple. Det en av yndlingsurtene mine. Inneholder mye elaginsyre. Elaginsyre kreftreduserende som bare rakkeren. Og granatepple tjåka fullt av antioxidanter og altså veldig viktig. Hvorfor pyridoxin? Det vitamin B6. Jo, fordi at det øker opptaket av magnesium og zink. Og det øker også opptaket av krom, by the way, selv om det ikke det I dette produktet her. Så bruker vi gjærbasert selen, og det, Kjetil, må jeg ta et minutt over tida og snakke om, for det så viktig. Du har den tida. Gjærbasert selen, folkens, må dere vende dere til og spørre etter I helsekostbutikkene, fordi det nemlig slik at EU gjør mye rart, og de har fått mange av fabrikkene til å bruke natriumselenitt, eller som det heter på engelsk, sodium selenite. Natriumselenitt. Advarsel, advarsel, advarsel. Dette altså brukt I helsekostprodukter, I multivitamin- og mineralprodukter. Og hold dere fast, det et meget giftig stoff.
Så det bruker, man bruker altså et meget giftig stoff i helsekostprodukter. Det må vi sette en stopper for. Så det slik at det jeg har brukt i alle år, og de fleste andre, er selenmetionin. Det har altså en viss opptagelighet, men nå kommer det kule. Gjærbasert selen, folkens, har 20 ganger så stort opptak som selenmetionin. Så skal dere få selen inn i cellene deres, og selen er enormt viktig som antioxidant, særlig sammen med E-vitamin, eller altså tokoferolene, de forsterker hverandre. Derfor så bør man bruke selen og E-vitamin sammen nesten alltid, for de altså gir hverandre et boost. Og i tillegg til det, så selen helt nødvendig for å konvertere tyroksine fra skjoldbruskkjertelen til å bli mer virksomt fra T4 til T3, som det heter. Dette viktig. Når det gjelder folat, så det også enormt viktig når vi blir eldre. Det kan bli en dårligere opptak. Folat viktig for mange, mange prosesser i kroppen. Og legg merke til at vi bruker folat, som den beste formen av D-B-vitaminet. Så skal vi også lære dere noe nytt som kanskje ikke alle kan. Ubiquinol, det Q10. Hvorfor Q10? Jo, fordi at en viss mengde Q10, når man skal få litt fart, når man blir eldre, etter at vi 60 år, så laver vi vesentlig mindre Q10 i kroppen enn det vi gjør når vi 20, 30, 40. Allerede når vi 50 pluss, så kan vi begynne å lage litt for lite Q10 inne i cellene våre. Og lager vi for lite Q10, så senker vi produksjonen av ATP. ATP, det det stoffet som gjør at du tikker og går. Det det som energimotoren i cellene dine. Det det som superforbrenningsstoffet, bensinen i cellene dine, som gjør at du får fart på forbrenningen av de, og altså lager energi. Så ubiquinol den dyreste og beste formen for Q10, og har et mye bedre opptak enn vanlig Q10. Det viktig at dere følger resepten som på Youth Fountain, og årsaken til det at Q10 skal tas 2 ganger per dag. Derfor det 2 kapsler frokost og 2 kapsler til middag for å spre det utover. Q10 brytes nemlig ned i kroppen i løpet av 16-17 timer, og det også meget lite heldig, særlig for hjertepasienter, at man går i underskudd på Q10. De av dere som har lært av legene deres at dere skal bruke kolesterolsenkende medikamenter, jeg vil ikke gå inn på den diskusjonen her, det betyr ikke at jeg kan ha meget sterke meninger om det. Å få ned kolesterol bra å gjøre på en annen måte. Og man skal absolutt ikke kimse av andre stoffers nedsettende effekt på kolesterolet. Men det farlige med statiner, som disse legemidlene heter, at de altså senker Q10-produksjonen i cellene. Så alle dere som går på statiner har altså veldig godt av å bruke Q10, og legen burde ha fortalt dere det når han ga dere resepten på statinene, punktum finale. Så det D-vitamin. D-vitamin bøtter ut av forskningsrapporter av om dagen. Og igjen, alt som skal være ekstrakter, ekstrakter, og det de mengdene av hver ingrediens slik at vi får en virkning. Her igjen har vi lagt opp slik at vi har gått i retninger, betennelser i åreveggene. Her kan dere se at vi bruker moringa, resveratrol, astaxantin, granateple og bioflavonoider. Beroligende effekter, inkludert hjertekar, bacopa monnieri og magnesium. Stimulerende, hjerne og binyrer, moringa, matcha, bacopa igjen. Mucuna pruriens, myrapyama og Q10. Det altså en stimulerende effekt. Hukommelse. Moringa, selen, E-vitamin, Q10, matcha, bacopa monnieri og mucuna igjen. Det en kraftig antioxidantvirkning som gjelder alle celler i hele kroppen, og samtlige ingredienser i formelen vil altså virke inn på dette. Astaxantin påvirker alle celler og går inn i alle cellestoffskifter i hele kroppen din. Så cellestoffskifter generelt, alle vitaminene og mineralene og de hundrevis av flavonoider og antioxidanter i urtene. Så dette viktig at dere skjønner. Dette ikke bare for når man begynner å bli eldre. Hvis man trener hardt, hvis man utsatt for veldig mye stress, for eksempel skal sitte og nipugge til eksamener og så videre, dette produktet kan dere godt bruke til det. Og det altså ikke slik at det en aldersbestemt sak, men for eldre mennesker det ekstra viktig.
fordi at de ofte både spiser og drikker for lite, får i seg for lite næring. Dette vil være supernæring for en kropp som begynner å aldres. Så, her kommer litt faktastatistikk igjen. Det kommer altså til å bli lagt ut etter hvert enda mer om de forskjellige urtene, men det er omfattende. Vi kan ikke på en time gå gjennom alt. Men det er altså en 99% av de som av 102 personer uttrykte bedring av læring og hukommelse. Urten stimulerer veksten av nye nevroner i hjernen din og signaloverføringer i hjernen. Et par av urtene har også faktisk virkninger på på L-dopa, som er viktig for blant annet de som får Parkinson. Studier gjort ved Universitetet i København viser at moringa har 2000 ganger mer zeaxanthin, som fornyer cellene mer enn noen annen kjent plante. Og dette er kanskje en av nøklene til antialdring, og derfor da har det blitt også veldig populært. Mucuna, det er dette som da har med L-dopa å gjøre, og det er patentert som medisin mot Parkinson i USA. Kjempesmart å ha opp et sånt produkt. Alle trenger viss stimulering av hjernen. Og Myra Puama beskytter hjernen fra frie radikaler. Og det er også, den er det Kjetil som har skrevet, se. Tar opp rapporter om økningene i vår gass med 80-40%. Jeg skal ikke gå noe mer inn på det, men det er interessant nok. Av en studie på 262 menn i Paris med impotens ble 51% kvitt dette med Myra Puama. Og den hjelper også da sterkt mot stress, men den øker altså da blodgjennomstrømningen i de cellene og på de stedene hvor det er viktig. Tenk selv. Så, du må altså ikke være for gammel til å bruke dette produktet. Det er en verden som er fylt av stress og dårlig mat, mye sukker, sprøytemidler og tilsetningsstoffer. Elektromagnetisk stråling har vi ikke snakket om, men det er kjempeviktig. Og store krav, så behøver vi en maksimal beskyttelse. Husk at kroppen din begynner å produsere mindre av det du behøver allerede fra 25-årsalderen. Det er nå rapportert 18-19-åringer som går på mekkeren og spiser dårlig mat, som har blodårer som en 70-åring. Dette er noe vi må begynne å ta inn over oss, så vi er nødt til å begynne å gi folk ordentlig mat. Og ungdommen vår, som er vår fremtid, jeg begynner å bli over 60, så jeg er livredd for de som vokser opp nå, at de skal bli så syke at vi må ta vare på dem i stedet. Selv har jeg alltid sagt, alt under 100 er for pysser. Så, de er laget for å utfylle hverandre, ja. Så vi har altså laget en gjeng med produkter som dere kan bruke samtidig. Vi synes det er artig at det er mye urter. Selv er jeg jo kjent for å bruke mye vitaminer og mineraler, og det kommer jeg fremdeles til å gjøre. Men disse produktene er flotte produkter å bruke for alle. Jeg tror ingen egentlig kan si at her er det ikke noe man har brukt for. Alle vil finne et eller annet som kroppen har god brukt for oppe i disse produktene. Og det er altså laget med sånne doser og med så kraftige ekstrakter at virkningene burde være ganske kjappe og bra hos de aller fleste av oss. Husk at noen er forskjellige. Noen mennesker kan få virkninger i løpet av dager og uker. Andre bruker måneder og år. Sånn er vi. Husk på hva jeg sa. Noen er raske, noen er langsomme. Vi er kjempeforskjellige. Dette er målbart. Det gjør vi på håranalysene. Men det er altså slik at hvis du ikke vet noe om det, så har vi ikke laget noe her som går i veien for hverandre, snarere tvert imot. Vi har gått etter synergistiske effekter. Så hjertelig takk, Stein. Da sier jeg hjertelig tusen takk. Ha en god kveld videre. Det er spennende det som Kjetil skal vise dere nå. Og igjen, håper vi høres på webben igjen. Det har vært ganske gøy å snakke med opp til 1000 mennesker på en gang. Det håper vi også. Så det er noe for alle her, og mulighet for alle. Så da håper jeg du allerede har valgt pakken din, og at du blir superfornøyd med produktene dine. Vi ønsker veldig gjerne å høre tilbakemeldinger rundt din erfaring med produktene. Og husk å anbefale og tipse andre om dette. Ok, hjertelig takk for at du var med på dette webinaret.